Ja, god dag alle sammen. Takk for en hyggelig invitasjon. Det er trivelig å se så mange, men mitt kjennskap til helsesøstre, det tilsier jo at dette er både en engasjert, nysgjerrig og pliktoppfyllende forsamling. Og så har jeg spisset titlen litt for faglig forsvarlighet. Det er jo veldig interessant for oss som er på, innsiden, men kan jo virke litt tørt og kjedelig. Det skal jeg prøve å motbevise i mitt foredrag. Men jeg har sagt noe som jeg tror på en måte er en hyllest til tjenestene. I min tankeverden så er helsestasjonen og skolehelsetjenesten et høyspesialisert lavterskeltilbud. Det er et tilbud til alle og benyttes av de fleste. Og det er en tjeneste som jeg selv har hatt glede av mye nytte av og et godt samarbeid med. Noen av dere vet at jeg er psykiater og i mange år jobbet med i psykisk helsevern for voksne, men der dukket jo opp foreldre som hadde små barn, og det å ha skolehelsetjenesten og helsestasjonsvirksomheten med seg som en ressurs i det totale hjelpetilbudet, det var av uvurderlig verdi. Så dere som representerer det, dere representerer på mange måter et smykke i norsk helsetjeneste. Og for at det smykket skal skinne, så må det være drevet av og understøttet av god faglighet, det vil si kjernen i faglig forsvarlighet. Og det skal jeg snakke litt om i mitt kjappe foredrag. Er det grunn til bekymring da? Jeg står jo her som på mange måter sjefen for de dårlige tidene, og da kan man si, så er det noe grunn til å bekymre seg for tjenestene? Svaret på det er ja, kanskje ikke veldig, hvis vi ser fra tilsynets side. Men det er også her rom for forbedringer og endringer i den faglige atferden. Vi har jo fulgt dette feltet, som har vært ålreit regulert med en forskrift, fra helt tilbake til tidlig 2000-tallet, så har det kommet retningslinjer. Det er viktig for å gi liv til forskriften og vise retning for dere som jobber ute i feltet. Og så skal jeg si noe om at det er også betydning for hvordan vi arbeider innenfor tilsynets rammer. Men når det gjelder tilsynsaktiviteter opp mot denne tjenesten, så har vi ikke så mange det vi kaller individsaker mot helsepersonell. Det har vært noen opp gjennom tidene, noen av de fleste avsluttes hos fylkesmennene, som dere kjenner det, som er vår første instans. Og det dreier seg om litt dårlig metodikk på arbeidet, noe med vaksinasjoner, det er mangelfull journalføring, dokumentasjon, og så er det brudd på taushetsplikt. Og så har vi hatt oppdaget og påvist svikt da i melding til barnevernet. Det er liksom de hovedtematiske områdene. Men så har vi også vært ute og gjort det som vi kaller planlagt landsomfattende tilsyn, den proaktive, forebyggende delen av tilsynet, for å se til hvordan tjenestene arbeider. Og det har vi jo gjort opp gjennom årene. Vi begynte i 2000-tallet med skolehelsetjenesten, og så har vi fortsatt opp gjennom årene. Og det siste store var jo i 2013, hvor vi var ute og så på helsestasjonstjenesten, og mange av dere kjenner sikkert til det, og var kanskje i berøring med tilsynet, som så jo både på helsekontroller, om utsatte grupper fikk et sammensatt og sammenhengende tilbud, og det var ofte knyttet til kostholdsveiredning og andre visse tematiske utvalgte områder. Og de områdene vi ser på er jo ut fra en risiko- og sårbarhetsanalyse, og vi tenker at der er det fare for svikt, og dere gir oss også innmat og innhold til tilsynets virksomhet. Men vi fant jo, som mange av dere kjenner til, en del brudd på regelverket, altså svak faglig forsvarlighet. Så det er også forbedringspunkter innenfor denne tjenesten, som det er jo overalt i helsetjenesten. Men jeg vil understreke, som jeg sa innledningsvis, at dette er en god tjeneste i Norge, og norsk helsevesen er grunnleggende god, men det er alltid plass for forbedringer. Så det har det som bakteppe. Og så er det spørsmål da. Ja, tilsyn. Tilsyn som virkemiddel. Når man ser på det, så er jo, kommer tilbake til det, det er jo innenfor et virkemiddel innenfor en større ramme av statlige virkemidler, når man skal få til utvikling og endringer i en tjeneste. Men når vi gjør tilsyn, så må man huske på at det er et utvalg. Det er altså ikke epidemiologisk forskning, det er altså ikke et vegg-til-vegg-teppe, det er ikke en sånn tilstandsrapport på hvordan det står til i riket. Men mange av dere har møtt oss, og vi er jo ute i mange tjenester å titte på når vi er ute og gjør vårt forebyggende eller planlagte tilsyn.
Så det klart at dette sier jo noe om hvordan det står til ute i tjenesteområdet. Det jo ikke helt uten verdi at vi så på så mange plasser, så man kan jo trekke noen slutninger av hvor utfordringene for tjenestene. Men det viktig å huske på, for noen har en tendens til å si at ja, det ikke forskning. Nei, det ikke forskning. Og det heller ikke et vegg-til-vegg-undersøkelse, men det nok en god temperaturmåler på hvordan det står til ute i tjenesteområdene. Og så kan man si, ja, virker det til tilsynet da? Det jo et grunnleggende godt spørsmål. Og svaret fra mitt ståsted ja, det virker. For det slik at funn fra tilsyn sjelden omstritt. Det blir vi enige om med tjenestene, de som har blitt gjenstand for tilsyn. De blir på en måte enige om, ja, dette utfordringene. Og så kan vi på en måte kanskje ha ulike oppfatninger på hvor grovt avviket om det regelverksbrudd, om det fortjener reaksjoner eller ikke. Men funnene, altså hva som svikter, det blir vi stort sett enige om. Og så vet vi fra undersøkelser med folk som både jobber i tjenesten og ansvarlig for tjenestene, både på administrativt på faglig nivå, at ja, tilsyn bidrar til forbedring. Og godt tilsyn etterspurt vare. Og så ser jeg, hvor har jeg det fra? Jo, vi har vært ute og spurt, og sist gang vi gjorde en svær undersøkelse av en tredjepart. Det var på eldretilsynssatsingen vår for noen år siden, hvor vi så på helsetjenestene til eldre. Og da sier tjenestene til oss, ja, godt tilsyn, det vil vi gjerne ha, det bidrar til utvikling og forbedring. Men noe av det viktigste at det også en god dialog mellom fagfolkene i tilsynet og tjenesten der ute i etterkant av tilsynet. Så et god relasjon mellom fylkesmannens fagfolk og tjenestene, det et av de suksesskriteriene som gjør at godt tilsyn faktisk virker. Det mange statlige virkemidler som tas i bruk når man skal utvikle en tjeneste. Vi holder oss til det ene og det første, og det lover og forskrifter. Det fundamentet for tilsynets virksomhet, og så har direktoratet, som jo da lanserer gode og nyttige retningslinjer, de har på en måte et bredere repertoar. De mener mer om organisering og finansiering. De står tett på utdanningen og gir råd og veiledning. Men man må se den samlede statlige porteføljen når man skal på en måte se hvordan skal vi påvirke og utvikle tjenestene, hvordan skal dere forholde dere til utviklingen. Og så det jo slik at i Norge har kommunen en stor grad av frihet til å organisere og rigge sin virksomhet, og det kan noen av fagfolkene tenke at ja, burde det være sånn? Det et politisk valg. At ja, det skal være lovlig, det skal være trygt, det skal være forsvarlig, men det altså kommunal frihet til å velge løsninger innenfor et repertoar. Men så får du huske på at jeg snakker ut fra lover og forskrifter, det tilsynets fundament. Og så det snakk om, ja, hva det vi egentlig nevner, hva det vi innom her da, når vi snakker om forsvarlige tjenester? Der det noen ord som helt sentrale, og som jeg tenker slår veldig godt inn i helsestasjon og skolehelsetjenesten. For det handler om helhetlig og koordinert tjeneste. Dere representerer en del av helsetjenesten hvor dere opptatt av det, sånn som jeg kjenner den tjenesten, jo midt i dette opptatt av det, og ser fagligheten sin inn i en større helhet enn kanskje mange andre deltjenester i helsetjenesten. Så dreier det seg om å gi tjenestene på en verdig måte. De som mottar tjenestene, føler seg ivaretatt. Og så skal tjenestene være, ikke sant? Alt helsepersonell skal jobbe på en måte som gjør at de blir i stand til å overholde sine lovpålagte plikter. Og det jeg snakker om nå, det har dere skjønt, det handler om ledelsen og de som på en måte eier virksomhetens forpliktelser til å rigge rammebetingelsene på sånn måte at fagfolk faktisk kan gjøre jobben sin på en god måte, og at kompetanse både utvikles og vedlikeholdes. Det kravene til kommunene. Det kravene som kommunene må på etterleve, og da blir jo, skal vi si, virkemidlet jo å ha gode tjenester, og sikre seg at de fagfolka faktisk bedriver godt faglig arbeid hver eneste dag. Men dette kravene til kommunene. Som jo selvfølgelig da må ivaretas av lederne. Og så har vi jo dette dobbelte ansvaret da, innenfor for helse- og omsorgstjenestene. Det at det ja, det krav til de som eier og styrer og leder tjenestene, hvordan de skal opptre, og hvilke krav de skal ivareta. Og så det krav til oss som helsepersonell. Og det en dobbelthet i dette her. Det både virksomheten og det personellet. Og dette jo kravet
til oss alle, så når vi helsepersonell, så skal vi skal bedrive, dere ser ordene, faglig forsvarlighet, omsorgsfull hjelp. Og så skal dette skal på en måte ses i sammenheng med det som heter kvalifikasjoner, arbeidskarakter, situasjonen for øvrig. Her det jo begreper som skal fylles med innhold. Vi skal snakke om faglig forsvarlighet. Men kvalifikasjoner, det det viktig å ha et bevisst forhold til. For det jo et selvstendig ansvar om å ikke bevege seg ut over sitt kvalifikasjonsrom. Altså det klart, er du en helsesøster med lang erfaring, videre- og etterutdanning, bred yrkesmessig erfaring, kan gjøre mer enn den nyutdannede. Så den nyutdannede må på en måte innenfor alle felter raskere søke råd og veiledning og samarbeid med andre enn den erfarne som kan fylle rommet mer, gjøre mer på egen hånd. Og det tillegger hver enkelt av oss å avgrense oss slik at vi ikke havner i en situasjon hvor vi bedriver uforsvarlig virksomhet. Men igjen så må virksomheten ta vare på hver enkelt medarbeider slik at man ikke kommer ut i uføre. Vi ser man skal innrette sine faglige kvalifikasjoner og hente bistand og henvise der man tenker at nei, nå jeg på i ytterkant av mitt kompetanseområde. Og så skal man samarbeide og samarbeide med annen personell. Der jo dere gode når det nødvendig for å sikre pasienter og brukere et godt og sammenhengende tjenestetilbud. Det de to kravene, både til virksomhetene og eierne, i den sammenheng kommunen og ledere, og til hver enkelt av oss som helsearbeidere. Og så det mange som møter oss da, med et hjertesukk og sier at ja, det jager meg mye. Når du snakker, så det mye som skal oppfylles, og det sannelig ikke lett, og det magert med støtte fra toppen. Og hvordan skal dette gå ihop? Og det kan man jo kanskje i tunge stunder undres på, men det altså håp, fordi at retningslinjene og veiledere jo noe av det som kan indusere håp. For en veiviser trenger vi av og til for å nå målet, og målet faglig forsvarlighet. Skal jeg si hva det for noe? Målet faglig forsvarlighet. Det det samfunnet har bestilt av tjenestene, bestilt av lederne og av dere. Og da nasjonale retningslinjer, det jo på en måte veiviseren. Den kan bringe oss nærmere målet. Og den utdyper det som juristene kaller rettslige standarder. Dere ser at i lovverket så skriver man at ja, tjenesten skal være faglig forsvarlig. Ja, hva betyr det? Så skriver man i forskriftene og i kommentarer. Jo, det handler om at tjenesten skal utvikle seg og arbeide på en måte i tråd med faglige retningslinjer. Og da faglige retningslinjer en rettslig standard som beskriver hvordan man skal arbeide. Men det står ikke i selve loven, men det henvises til en standard utenfor loven. Og der jo nettopp disse retningslinjene helt sentrale. Når jeg som psykiater og dere som helsesøster skal tenke, hvordan skal jeg gjøre denne jobben? Så kan man søke trøst og råd og få håp og lese, jo, sånn forventer samfunnet at jeg kan løse dette problemet. Ja, se det, ta det i bruk. Og så det jo en kjent politiker, som nå pensjonist, som tidligere også fylkesmann, som sa det at, husk folkens, politikk, det på mange måter handler jo om å lage lover og regler, og lover og regler frossen politikk. Og han var opptatt av å gi liv til den frysetørrede virkeligheten som lover og regler og da det jo nettopp faglige retningslinjer, gi liv til regelverket. Regelverket sier noe om målene, retningslinjen kan si noe om hvordan vi skal komme frem til det målet som samfunnet har satt, og det faglig forsvarlighet. Og da kommer vi til kjernen i foredraget. Jeg pleier å si at hvis det en foil jeg skal ta med meg når jeg reiser rundt og snakker om hva tilsyn så det den. Trenger ikke mer. For her egentlig innmaten. Og her beskriver det hva faglig forsvarlighet. Vår tilsynsvirksomhet vi på jakt etter det faglig forsvarlig eller ikke? Og da det på en måte plansjen som illustrerer det. For kjernen i faglig forsvarlighet, det ikke en sånn minstestandard, eller subbe over resten. Nei, det det ikke. Kjernen i faglig forsvarlighet, det god praksis. Og så kan man si, ja, hvor har denne fyren dette fra? Jo, det kan vi utlede, og utledet av tidligere regler innenfor helse- og omsorgstjenesten. Den gamle legeloven, som jo på sin tid på bak til 80-tallet var førende for alle, det vi forlatt. Men der på en måte rettskilden. For der gjorde Stortinget og politikerne den gang et valg. For forslaget var,
den gang da var vi helt tilbake på begynnelsen av 80-tallet, at det skulle være den alminnelige leges gjørende og laden skulle være rettesnoren, når man på en måte vurderte om dette var godt nok. Så sta Stortinget, nei, alminnelig for dårlig. Det den gode lege, den gode helsesøster, den gode psykiater, det skal være normen som vi skal styre etter. Det det samfunnet besteller. Og derfor så det ikke sånn at det så vidt over lista. Nei, kjernen i faglig forsvarlighet, det god praksis. Og god praksis, hvor beskrives det? Jo, blant annet i retningslinjer. Så derfor så retningslinjer helt avgjørende når vi skal normere. Det en gjensidighet i det der. Det så vi, dere har glede av det for å levere gode tjenester. Vi har glede av det når vi skal si, ja, hva kan vi forvente av tjenestene? Og så vil noen av dere si at, ja, nå snakker han over seg. Fordi at det står der, det uforsvarlighet, det det område som jeg og vi i statens helsesyn er satt og forvalte. Det der vi skal mene om, det godt nok eller ikke? Og så sier vi at nei, bestillingen god praksis. Men så vil noen av dere si, ikke sant, at ja, men den bobla, den svever jo luften, så da kan det jo være godt under der allikevel være innenfor. Får ikke noen reaksjon fra statens helsesyn da, svever i det rommet under der. Så sier at ja, det riktig det. Men hvis du planlegger, hvis dere som ledere eller jobber i virksomheter, hvor det planlagt for å være alltid så vidt over streken, så kan du håpe at det går bra. Men hvis du da kommer for eksempel en influensavaksin, epidemi, så blir mange av de ansatte syke. Jaha, da svikter kapasiteten og kompetansen. Da du straks under. Så hvis du planlegger for god praksis, så har du noe å gå på. Da kan du buffere, for vi vet alle at det kan komme økt trøkk, ikke sant? Det kan komme infeksjoner, epidemier som gjør at helsestasjonen for eksempel får økt trøkk. Har de en viss list robuste til å håndtere det? For så vidt du greier det daglige, så skal det ingenting til før du kommer under lista. Så du skal planlegge, alltid planlegge for god praksis, og så vet jo vi og det der ute, ja, av og til så går verden en imot, da kommer man litt nedpå, men da har du noe å gå på. Så poenget planlegg for god praksis i forhold til retningslinjene, ja, da du på den sikre siden. Det skal kommunene gjøre, også når det gjelder skole- og helsestasjonstjenesten. Og så vet jeg at da har dere mange synspunkter på kompetanse og ressurs og kapasitet. Ja, det en del av det. Og så kan dere spørre, ja, hva det som innholdet i den blinken da? Det jo ikke bare retningslinjer. Nei, det ikke det. Vi tenker at den blinken, den kan nås hvis man har på et bevisst forhold til og håndterer de ulike, skal vi si, tematiske områdene som her nevnt. Det at du har fagfolk. Du har en organisering som rimelig robust og effektiv og hensiktsmessig for å løse de målene eller de oppgavene du har satt til å ivareta. Og så har du noen prosedyrer som beskriver hvordan du skal gjøre kritiske aktiviteter der man vet kan gå galt. Der bør man ha skrevet det ned slik at man gjør det likt og at det på en måte det er kjent for alle i organisasjonen hvilke forventninger, hvordan skal jeg jobbe med dette. Og så bør man ha utstyr selvfølgelig, og ha tilstrekkelig bemanning på andre områder. Og så må man ha et system for, ja, hvis feil oppstår, hvordan håndterer jeg det? Både for å lære av det, og for å ivareta de som involvert i dette. Det gjelder for seg både brukere, pasienter, eller også ansatte. Så hvis man har på en måte et bevisst forhold til og kontroll på de ulike elementene som der i den blinken, ja, da begynner du å nærme deg stor sannsynlighet for at man faktisk leverer en god tjeneste i tråd med kravet om faglig forsvarlighet. Og så, for å være på den sikre siden, så det helt avgjørende at man har oversikt over risikoen ved virksomheten. Det gjelder også helsestasjonen og skolehelsetjenesten, som det gjelder et akuttmottak eller hva som helst annet. Og det må man ha et bevisst forhold til. Det både et lederansvar, og selvfølgelig et ansvar for den enkelte å medvirke til. Og så det jo sånn at, ja, så kan jeg si at ja, det jo ikke alltid så veldig lett å være helt tydelig på risikobildet. Nei, det ikke det. Men også her kan en retningslinje hjelpe til. For det slik, og på noen områder, så det helt klart hva man skal gjøre. Jeg tenker på vaksinasjonsfeltet innenfor dere. Det ikke opp til hver enkelt helsesøster eller tenker, nei, jeg har en egen litt tilnærming her. Som jeg synes grei. Jeg synes i grunn de der retningslinjer fra direktoratet og folkehelse, altså, nei, jeg har funnet noe lurt her. Der sier vi at det helt ut. Jeg husker, ikke sant, et annet eksempel jo da dette med mistanke om smittsom hjernehinnebetennelse.
Sånn, det var jo sin tid. Det jo gamle MCs, for dere som litt eldre, sånn som meg. Så da hadde vi jo folkehelsa et meldesystem. Da står det, hvis du hadde mistanke om det, så var det følgende du skulle gjøre. Det var ikke noe snakk om at man gjorde personlige vurderinger. Da var den listen skulle følges ferdig. Ellers så var det uforsvarlig. Punktum finale. Og det jo noen områder hvor det helt klart. Og da det jo lett å si, ja, hvor risikoen? Hvordan skal jeg håndtere det? Kan jeg forsikre meg om at vi alle sammen gjør det riktig? Lett å si at her har vi svakheter, der må vi sørge for at vi alle sammen går i takt. Og så det andre områder innenfor helsetjenesten. Hos dere for eksempel også, hvor det kanskje er litt mer slakt. Det ikke så lett å si at akkurat der forlater jeg faglig forsvarligheten og går over til et annet risikobilde. Tenker på det når dere veileder på mistrivsel, ikke sant? Skolevegring, kosthold, der kan nok liksom, der det litt vanskelig å si at ja, nei, det veldig innenfor, og det helt utenfor. Noe opplagt, men der jo der graden av fleksibilitet og variasjon større. Men uansett så må virksomheten ha et oversikt over hvor risikoen for svikt. Hvor det fare for at det går galt i virksomheten. Og da å ha en faglig retningslinje som sier noe om forventninger og målet, hvordan man kan jobbe, det hjelper en å si at ja, hvordan står min virksomhet i forhold til de forventningene som står i retningslinjene. Og så kan man se, aha, hvor har vi utfordringer, hvor kan det gå galt? Og så må man da sette inn avbøtende tiltak slik at risikoen reduseres. Og der blir jo da både det å vite hva faglig forsvarlighet er, benytte retningslinjene, blir et hjelp for å identifisere hvor mulige svakheter i min organisasjon. Så der retningslinjer et nyttig hjelpemiddel. Det finnes også andre måter å jobbe med risiko på, men jeg tenker her spiller faglige retningslinjer en vesentlig rolle. Og så, dette jo retningslinjene, den kjenner dere godt til, og sikkert andre snakket mye og godt om. Men det som gledelig fra vårt ståsted, da, det jo at her har man gjort en tematisk indeling som langt på vei skal vi si, reflekterer også tilsynets erfaringer i stort. Man har gått inn på de områdene som fremtredende funn i vår tilsynsvirksomhet. Og det gjelder ikke bare skole- og helsestasjonsvirksomhet, det gjelder helsetjenesten i stort. For hvis jeg skulle samle alle tilsynserfaringene vi har på de ulike områdene, som også relevant for skole- og helsestasjonsvirksomheten, så handler det om ledelse og evne til å lære av erfaringer. Der har vi noe å gå på i norsk helsevesen. Og så handler det om kommunikasjon. Veldig mange av de sakene vi har, om det fra kommunehelsetjenesten eller fra de mest høyspesialiserte tjenestene, så det kommunikasjon. Det gjelder mellom folk som jobber i samme enhet, mellom enheter i samme organisasjon, mellom enheter, ikke sant, på forskjellige steder, altså ulike sykehus, primærhelsetjeneste, sykehus, eller altså mellom sykehus som skal ivareta pasienter, men på ulikt nivå. Kommunikasjon et virkelig utfordring. Og så det kompetanse. For det noe vi ser i tilsynssaker, og det har også vært påpekt, altså kompetanse, problematikk i tilsyn med skolehelsetjenesten og helsestasjonsvirksomheten, så det å ha rett kompetanse til rett sted. Til rett tid. For det vi ser at hvis du ikke har den rette kompetansen, for det jo slik at vi ser det vi vet, så kommer du skjevt ut fra hoppkanten, og da får du ofte et kronglete nedslag. Det vil si, du leverer ikke faglig forsvarlige tjenester. Og der synes jeg direktoratet og de som har vært med på å lage dette her, har på mange måter vært veldig tydelige på utfordringsbildet og gitt råd på de mest sentrale områdene. Og når det gjelder opplysningsplikt, samhandling, brukermedvirkning og styring og ledelse, ja, det helt sentrale områder, også sett fra tilsynets virksomhet. Så det gleder oss at her retningslinjene griper nettopp inn i noe av det som også vi med tilsynets briller ser på som utfordringer for tjenestene. Både innenfor dette tjenesteområdet, men også for tjenestene i stort. Så det en gjenganger som vi har spesielt, noen vil kanskje kalle et nevrotisk forhold til, det bruken av disse begrepene her, eller disse små ordene, som noen tenker, ja, men de kan vi jo drysse litt utover, for da myker vi opp språk og får litt variasjon. For oss det mye mer enn bare språklig variasjon, for dette har direkte betydning. Ikke sant?
Og vi bruker dette her I tilsynssammenheng når vi måler ut graden av frihet til å velge løsninger. Og så skal jeg komme tilbake på hva det betyr for de, når dere jobber ute I tjenestene. For det skal, må, bør og kan, det skal man ha et meget bevisst forhold til når man skriver retningslinjer, og det synes jeg direktoratet, ikke sant, der har vi, det har vi ikke kranglet om, men det har vi driblet om I mange år, og der synes vi har kommet frem til en omforent praksis som både ivaretar det som direktoratet, det som lager retningslinjer, og våre behov når vi skal bruke dette I tilsynssammenheng, som jo har direkte betydning for hvordan vi evaluerer det som dere produserer og leverer ut I tjenestene. Det slik, når skal står, så det et skal. Og da, det jo slik at ja, da skal man ha veldig gode grunner for avviket. For det jo en gjengang som noen spør, ja, det slik at sånne retningslinjer, de loven eller rettslig bindende, som juristene vil kalle det, så sier vi at ja, både og. Det jo ikke det I rent juridisk forstand. Da det er en føring for hvordan man skal gjøre arbeidet, men det slik at hvis man velger å unnlate å følge den skal-formuleringen, så skal man ha veldig gode grunner. Det kan man ha. Men da påviler det hver enkelt eller den virksomheten å dokumentere det omhyggelig hvorfor man faktisk har valgt å avvike fra det som anses å være skal vi si, den nasjonale standarden. Man kan avvike, men jo mer man avviker fra sånne skallkrav, jo øker, skal vi si, bevisbyrden der ute I tjenestene, for jeg velger å gjøre sånn av følgende grunner. Da må man tydeliggjøre det. Så kommer man nedover I bør og kan, så øker nok frihetsgraden til å velge andre løsninger, uten at man nødvendigvis må dokumentere og begrunne så sterkt. Så dette direkte betydning, ikke sant? Skal, bør og kan. Her sier noe om frihetsgradene til tjenesten å velge. Kommer vi opp mot skal, så minsker det handlingsrommet. Man kan benytte det, men I tilsynsmessig oppfatning så må man da dokumentere og begrunne I mye større grad enn når man nede I kan-rommet. Så derfor disse ordene viktige både for dere og for oss. Ja, her det dette med, som vi var innom tidligere, dette med lederansvar og individansvar. Og her vil noen av dere som har fulgt oss gjennom mange år se at nok tilsynet har beveget seg, vært på en kulturell reise, I den forstand at vi I større og større grad understreker og legger vekt på betydningen av lederen og virksomhetens ansvar for at hver enkelt helsepersonell faktisk har rammer som sikrer at du kan jobbe forsvarlig. Altså ved å flytte tyngdepunktet fra et sånt utelukkende individansvar, som kanskje var for mange år siden, hvor det var helsepersonell som selv var ansvarlig, til å si at nei, det virksomheten, lederne, kommunen, som på mange måter noe av de som har det tyngste ansvaret for å sikre kvaliteten I tjenestene. Og så kan vi ha en god diskusjon I en annen sammenheng, nettopp om det hvordan skapes og sikres kvalitet I tjenestene, og vi tenker at det handler om de organisatoriske rammebevegelser langt på vei. For de aller, aller, aller fleste som jobber I tjenestene, de vil gjøre en god jobb, og da blir det lederens ansvar å legge til rette for god praksis I tråd med retningslinjene. Så det noe annet som kjennetegner gode virksomheter, og hvor man kan få nyttig innspill fra retningslinjer og veiledere, og det handler om forbedringsarbeid. Dette et område som ikke bare en utfordring for skole- og helsestasjonstjenesten, men også for helsetjenesten generelt. Det har, sett fra våre øyne, ikke alltid vært like stor evne til og vilje til å lære av feil. Ha gode rutiner for å håndtere når uønskede hendelser oppstår. Det å være kronisk nysgjerrig på hvordan risikobildet I min virksomhet. Kan jeg gjøre endringer som gjør at jeg hele tiden sikker på at jeg I tråd med de faglige retningslinjene og driver faglig forsvarlig? Og så det dette med å vedlikeholde og oppdatere kunnskap for hele tiden å kunne benytte den best mulige kunnskap for å levere gode tjenester I tråd med lovens krav. Og så det jo dette som jeg tenker skole- og helsestasjonstjenesten bedre på enn veldig mange andre. Og det handler om brukerinvolvering.
fortsatt, så tror jeg det et stykke å gå på den veien og få med brukerperspektiv i alt det vi gjør. Jeg tror tjenesten har blitt mye bedre. Dere representerer nok en del av norsk helsetjeneste som har kommet mye lenger enn mange andre, men fortsatt så det noe igjen på det feltet. Og jeg mener at de nye retningslinjene, de adresserer alle disse utfordringene. Og så det noe med det, at skal vi få til dette her, så det jo slik at vi fra utsiden, det være seg direktorat eller andre statlige myndigheter som tilsyn, de kan jo påvirke og holde på, men det å få til endringer, det må komme fra innsiden. Det jo nok å tenke på det når vi tenker på hvert vår personlige liv. Skal vi endre oss, så det der å få pekefinger og påpeng fra utsiden, jo, det kan ha en betydning. Men skal du få til en varig endring, så må du ville. Og det jo da, det jo opp til tjenestene å ta disse retningslinjene i bruk. Dere har vært med på lagrem, da tenker jeg dere som faggruppe, så det ligger godt til rette. Men skal vi få til forandring, så må vi få den til fra innsiden. Og der blir jo dere kromtappen. Og så det jo spørsmål da, som mange stiller. Det slik at, hva det som virker her? Hva det som kan få til denne endringen? Og det mange forhold. Men vi har gjort en analyse, for vi var nysgjerrige på den kjensgjerning. Og det har dere har jo lest sikkert rapportene fra våre landsomfattende tilsyn på dette området, så ser dere at det noen som får det til. Og så en stor andel som ikke får det til, det vil si får lovbrudd. Og så ser vi, ja, hva det ved de som får det til? For det jo det samme landet, samme økonomien, samme sykeligheten hvis vi ser det stort, men det noen som får det til. Og da analyserte vi, og så sa vi at de virksomhetene som får det til, og i min forstand, i vår forstand, så handler det om de som leverer faglig forsvarlige tjenester. Jo, der utgjør sjefen. Og mange av dere sikkert ledere. Dere helt avgjørende. Og det var noen karakteristika ved de sjefene som fikk det til. De var dedikerte og bevisste. De ville noe. Var nysgjerrige. Det var ikke sånn truet inn i ledelse, men de syntes det var moro å være der. De var nysgjerrige og systematiske, ikke sant? Helt nysgjerrige på hvordan folk driver, og systematiske, ikke sant? Få en rigget organisasjon på en god og oversiktlig måte. De var målorientert. De satte seg mål. Retningslinjene gir jo mål. Nå vi dem, ikke sant? Hvis ikke, må vi endre kursen. Gjør vi det, så det bra. Så var de kunnskapsbevisste og lærende. Hele tiden på jakt etter den beste kunnskapen, og så var det slik at de da også benyttet den når de forbedret organisasjonen. Det som var kjennetegn, de var tett på egen virksomhet hver dag. Så det noen av dere som spør, hva det som teller mest da? Ikke sant? Hvis det én ting som jeg skulle satse sparepengene mine på, som tilsynet, så vil jeg si at det. Hvis det noe som sikrer faglig forsvarlighet og gode tjenester, så det kompetanse. Så hvis det én ting jeg skulle satse på, for bare lov til å si én ting, sats på kompetansen. Og der kan dere lese mer om våre funn, og hvis dere virkelig nysgjerrige på oss, kan dere gå inn på de sosiale mediene. Tusen takk for oppmerksomheten.